Hei, og velkommen til Norwegian Connect. I dag får du 5 korte nyttige norsksamtaler på A1 A2-nivå fra butikk, apotek, kafé, hjemme i leiligheten og ute i byen. La oss komme i gang. Kjøpe en souvenir. Hei, velkommen. Ser du etter noe spesielt? Ja, jeg vil gjerne kjøpe en liten souvenir fra Oslo. Til deg selv eller som gave? Til søsteren min. Hun elsker Oslo. Da har vi magnetar, nøkkelringer og små modeller av operaen. Den sølvfargede der ser fin ut. Den er populær, koster 20 kroner. Har dere postkort også? Ja, de står ved kassa. Perfekt. Jeg tar et. Kan jeg få en konvolutt også? Selvfølgelig. Vil du skrive kortet her? Nei takk, jeg gjør det på hotellet. Ikke noe problem. Noe mer? Den lille Oslo, Toten der, hva koster den? 50 kroner. Den er av bomull og ganske solid. Da tar jeg den også. Søsteren din er heldig. Betaler kontant. Her er 100. Takk, her er vekslepengene og en pose. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Ha en fin dag i Oslo. Takk, ha det. Ha det. På apoteket. Hei. Hei. Velkommen. Kan jeg hjelpe deg? Ja, jeg tror jeg er litt syk. Ok, hva er problemet? Jeg har vondt i halsen. Har du feber? Jeg er ikke sikker, men jeg føler meg varm. Hoster du? Ja, litt. Har du rennende nese også? Ja, det begynte i morges. Greit. Vil du ha pastiller mot halsen? Ja, det vil jeg gjerne. Her er noen milde pastiller med honning og sitron. Takk. Har dere noe mot hoste? Ja, vi har hostesøft. Vil du ha sterk eller mild? Mild, takk. Her, denne er bra for tørr hoste. Flott. Hvordan bruker jeg den? Du tar en spiseskjø 3 ganger om dagen. Ok. Trenger jeg noe mer? Drikk mye vann over litt i dag. Har dere nesespray også? Ja, den står her. Den er lett å bruke. Perfekt. Jeg tar den også. Vil du betale med kort eller kontant? Med kort, takk. Da kan du betale her. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. God bedring. Takk. Ha en fin dag. I like måte.
Romkamerater. Hei, du den nye romkameraten min? Ja, det er jeg. Jeg heter Sara. Hyggelig. Jeg heter Jonas. Velkommen til leiligheten. Takk. Jeg kom akkurat. Alt ok med rommet ditt? Ja, det ser fint ut. Litt lite, men koselig. Bra. Badet til venstre. Deler vi badet? Ja, vi deler alt bortsett fra soverommene. Det går helt fint. Liker du å lage mat? Ja, litt. Jeg lager mye pasta. Perfekt. Det gjør jeg også. Hør, da passer vi bra sammen. Har du bodd i Oslo før? Nei, det er første gang. Du kommer til å like området. Det er rolig her. Jeg så en park i nærheten. Den var fin. Ja, og en butikk rundt hjørnet. Flott. Trenger vi noen regler? Bare vanlige ting. Rydde litt. Ikke lage for mye støy. Helt greit for meg. Vil du handle mat sammen senere? Ja, gjerne. Og kanskje spise sammen i kveld? Ja. Jeg kan lage en salat. Supert. Da lager jeg ris og kylling. Det høres bra ut. Fint. Hvis du trenger noe, bare si ifra. Takk, Jonas. Hyggelig å bo her. Hyggelig å ha deg her, Sara. Vi sees senere. Sees. Spørre etter toalett. God dag. Hei. Vil du bestille noe? Jeg har et lite spørsmål. Litt hastverk. Bare spør. Kan jeg låne toalettet? Toalettet egentlig bare for gjester. Da tar jeg en espresso. Med en gang. Toalettet bakerst, til høyre etter trappa. Kan jeg gå nå? Ja, bare gå. Her espressoen. Takk. Har dere sukker? Ja, det står ved disken. Toalettet var veldig rent. Takk, vi prøver å holde orden. Hyggelig område her. Og kaffen veldig god. Vi lager den fersk hver dag. Dere åpne hver dag? Nei, vi har stengt på søndager. Vi trenger litt fri. Forståelig. Hva koster kaffen? 15 kroner. Vær så god. Og takk igjen. Bare hyggelig. Ha en fin dag. Takk i like måte.
Spørre om veien til bussholdeplassen. God ettermiddag, unnskyld meg. Ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Vet du hvor nærmeste bussholdeplass er? Hvor skal du? Til sentrum. Da tar du buss nummer 12. Går den ofte? Hvert 10. minutt. Er holdeplassen langt unna? Nei. Gå rett fram, så til venstre etter Bakerhansen. Bakeriet? Ja. Holdeplassen er rett bak. Supert, takk. Må jeg kjøpe billett på forhånd? Du kan kjøpe på bussen, men det er litt dyrere. Hvor kan jeg kjøpe før? På kiosken til høyre, men vær obs, den stenger klokka 12. Da får jeg skynde meg. Har du småpenger? Ja, Husk å validere i den gule maskinen. sånn som på T-banen. Akkurat. Takk, jeg er litt lost her fortsatt. Det går seg til, byen er fin når du blir kjent med den. Har du bodd her lenge? I 10 år. Heldige deg. Er du her lenge? Bare 2 dager. Kos deg. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Ha det. Ha det.